I de globale verdikjedene har handel og handelsavtale mye å si. Her bestemmer stater sammen hva slags regler som skal gjelde. Handelsavtalene, de binder våre storting og regjeringer til en helt spesiell politikk, der det stilles krav om at vår politikk skal være minst mulig handelshindrende. Dette er da folkerettslig bindende. Vår politikk, eller hvis vi bryter det som er handelspolitikk, den kan sanksjoneres. Vi kan rett og slett bli økonomisk ansvarlige hvis ikke vi følger den politikken. Vi må gjøre det som er handelstilpasset. Til å begynne med, da den globale handelsavtalen kom, den het godt den gang, generalavtalen om toll og tariffer, da var mat, tjenester, miljø ikke en del av avtalen. Det var industrivare bare og toll bare. Så var det da at interessene ble sånn at man da sa mat skal være en del av det globale systemet, så de skal vi også ha tollkutt på. Kutt i subsidier, kutt i toll. Og så skulle det bli en del at alle varer er det samme, uansett. I økonomisk teori så betyr det ikke noe om du kjøper en biff eller om du kjøper en iPhone. Det er veldig mye politikk som vi ikke får gjort i Norge, for vi sier alltid at det kan ikke vi gjøre fordi vi er med i Verdens handelsorganisasjon. Det som skjedde var opprinnelig når man begynte å lage den handelsavtalen som het Verdens handelsorganisasjon, som også inkluderte mat. Da sa man at alle skal bare fryse det toll- og subsidienivå de har i dag. Fordi den er jo helt sikkert rasjonell som den er. Og da var det sånn at de rike land fikk jo da beholde sine tollsatser og sine subsidier. Fattige land, de hadde da hatt en periode på 5-10 år med strukturtilpasningsprogrammer og hadde ikke subsidier og hadde ikke råd til å betale og hadde vært kolonistater. Og dermed så hadde de nesten ikke noen beskyttelse. Så når India og det globale sør i dag kjemper for å få lov til å gi en prisgaranti til sine bønder, kjøpe matlagre for å sikre at de også har det tilfelle flom og tørke, så sier Verdens handelsorganisasjon nei. De har fått et midlertidig unntak, og der, dessverre, er ikke engang Norge støttespiller. Og nå trenger vi beredskap, nå trenger vi klimatilpassning, nå trenger vi politikk og ikke minst finansiering av det. Og da trenger vi også nye handelssystemer. Derfor er matpolitikk, derfor må vi engasjere oss også politisk, i tillegg til å være matspisende individer.